Nei. Nei. Det var ikke så enkelt. Vi lærte det samme som meg. Fail. Mission failed. Jeg går opp. Good morning! Good morning, America! Ut på tur, aldri se! Sweden, Denmark! Yeah. Everybody's watching. Everybody who is watching. Good morning. Good morning. Klar for en ny dag? Ja, doggy style. Det lukter enda litt til. Er det her vi kaller det grønne, glittrende tre? God dag. Kjempegrønt. Ja, ser du ikke? Det er i hvert fall pynt i det. Nei, er det Rudolf også, eller? Oi. Det var veldig bra. Oi, oi, oi. Er du så ivrig at du går fra meg i dag, altså, Epskling? Kjempeivrig. Nei, Blade fått lufta seg, så da er det vår tur, vet du. Ja. Har du skjøtt den? Er det hudrymme? Oi, er det dødt i? Hva er det da? Ja, det ser helt sånn. Nei, det er... Hæ? Oi. Jeg har en gedigen gummy bear. Hva er det for noe? Det er godteri. Er det godteri? Ja. Midt i været? Yes. Er du klar? Rygg og mage? Ja, er du? Altid like klar. Hva da? De push-ups-plankeøvelsene. Det er grusomt. Uff. Hva er det du tar meg på tur? De gjennomførte, da. Ja. Så det er jo bra. Åh, se hvem som er tilbake i dag, da. Har du lyst på? Da vil jeg ikke cash. Vil jeg ikke cash. Nå er tilbake, da. Ja. Det er typisk. I'm broke. Kanskje vi kan krite her. Ja, hva er du fornøyd med dagens lille... Walk in the park. Ja, vi var ikke her så lenge nå.
Jo, en og en halv. En og en halv? Ja. Herregud, var det så lenge? Tiden flyr når du er effektiv. Ja. Er naken? Jeg så ikke det. Er naken? Nei, han ikke det. Nei, jeg bare er naken, no. Eller er han ikke det? Er han det? Ja. Det er du sikker på han ikke var det? Ja. Ikke en i speedo da? Nei, han har sånn der hudtights. Åja. Jeg tror han var naken. Ja, hva skal vi finne på for noe gøy da? Nei, for det jeg lurer på er lat. Jeg er dødslatt da, men vi må pakke på da. Ja, men det kan vi gjøre i morgen, eller lørdag. Og rykker ikke å ta stilling på at vi skal dra. Det er det varmeste vi har. Havet er varmt da. Jeg har planer om å gå ut og se på komershow og spise god middag og sånn, ja, når vi kommer til Norge. Ja. Jeg tenkte å ta med noen kjoler. Smart. Må jo det. Yes. Du må ta i bilen. Sesam, sesam, lukk deg. Opp, voilà! Haha, da drar vi hjem da. Gjør vi ikke? Jeg vet ikke. Uvisst, det er fust. Ja, har ikke finnet på noe annet. Jo. Orker ikke å ta det. I fader, da har vi vært på ordentlig langtur, eller? Kjørt hele... Nå skal jeg prøve å finne meg en ansiktsbehandling. Jeg har ikke vært på ansiktsbehandling på 6 måneder siden. Finner du det, finner du det. Jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Er det? Der nå? Ja. Spa. Verdens største skilt, det der, ikke sant? Er det opp der? Ja, det lille skiltet der. Ok. Jeg tror jeg er lokalkjent. Good one. Stig på, stig på. Du ler det. Ja. Dropp i en fjellshow. Jeg yes, ser ikke det behagelig. Det var veldig behagelig. Eller det var ikke alt tatt behagelig. Men du, vi har en dropp i en til. Hva da? Da er vi tre da. Ja, og lunsj. Men du hadde fått en lang måned innsiktet. Sverre bette, svette bette. Her også har de veldig mye morsomt, altså. Hva synes du den sloganen der, egentlig? No if, just good butts. Morsomt. I know you can make it. Can I? Can I? I'm not sure. I know you can. Den her. Men det var vanskelig, fordi du må holde dem fra hverandre også. Men det vet jeg da. Nei. Nei. Det var ikke så enkelt. Vi lagde det samme som meg. Fail. Mission failed. Jeg går opp. Ja, nå skal vi hjem. Nå skal vi hjem. Sofa neste. Jeg er så mett. Ble ikke du sånn stinn? Ja, jeg er steppmett. Man kan bli så mett av grønnsaker. Ja, burger er bra, vet du. Veggie burger. Ja, jeg har fortsatt sixpack da. Nesten. Bare vær sånn, du. Nesten. Blæ. Blæ, blæ, blæ. Hva skal du si om det her, hallo? Gøy alt. Det var ikke helt innom her. Ja. Hvordan går han, liksom? Han har kjørt rett inn i oss. Ok, rygg litt bak da. Bitt litt. Litt til. Ja, kom igjen. Ser ut som det gikk veldig greit, fy faen. Nå må jeg... Jeg kommer. Skjuflingen, er du klar til å si godnatt? Ja. Vi kom ikke lenger enn sofaen i dag, vi vet at vi hentet deg.
Men du, vil du si god natt i dag, eller? Ja. Åh, hva er det?